er det man egentlig kan gjøre som... Det meg. Nei, der også. Nei. Ok, men som student her på strukturfysikk, hvilke muligheter har man da? Hva tror du, Monica? For jeg er jo ikke student. Man kan gjøre mye forskjellig. Man kan gjøre eksperimentelt arbeid, eller man kan gjøre teoretisk arbeid. Man kan jobbe med elektronmikroskop, eller... Ja, hva annet kan man gjøre? Ja, man kan bruke for eksempel røntgen, eller lysmikroskopi. Ja. Ja. Ja, det er så bra. Hei, jeg er doktorgradsstudent her på strukturfysikk, og jeg har lyst til å finne måter å hente energi på, og gjøre det varme, og gjøre det tilbake til elektrisk energi. Og det har jeg lyst til å gjøre med faseoverganger i materialet, og det har jeg tenkt å vise dere. Hva ser vi her da? Så når i romtemperatur så sitter atomene sammen på en bestemt måte, og når vi varmer nok så velger de å sitte sammen på en helt annen måte. Og da kan vi faktisk se det på skjermen da, at de endrer måten å sitte sammen på ved at de her forsvinner. Og når man da igjen kjølger ned, nå ved flytende nitrogen, Henrik, så går den tilbake til den andre måten å sitte sammen, den andre strukturen, og da vil du se at de der kommer tilbake igjen. Men den blir kald. Oi! Hæ? Da kan man bruke den overgangen til å hente energi. Henrik, hva det vi ser på nå? Nå vi på det store tennmikroskopet vårt, som gjør at vi kan se på materialet på en veldig, veldig, veldig liten skala. Så på bildet her for eksempel så kan du se at de individuelle prikkene er da faktisk atomer, eller atomkolonner nedover da. Og det mikroskopet er også veldig sensitivt for lys, så du kan se for eksempel bare jeg prater, så blir det litt skrute, og så kan du se når jeg klapper, så blir det veldig skrute her. Shit! Så hvorfor vil vi se på atomer i et materiale da? Når vi lager mer og mer avanserte materialer, sånn som solceller og halvledere som er i mye teknikk og sånn, så er vi interessert i å vite hvordan vi kan lage de bedre. Kanskje vi ikke helt vet hvordan de fungerer engang, så da trenger vi å vite det. Nye måter å lage bedre materialer på. Så trenger vi teknikker som dette her, så vi kan se hvor atomene er i forhold til hverandre, hvilke typer atomer som er der. Ok, kult. Hei Thomas, hva er det du driver med? Jeg ser på atomdefekter. I krystaller så har du ofte en vakans, det vil si ett atom som er borte. Og så prøver jeg nå å simulere hvordan er det vil se ut på mikroskopet dersom i en krystall så er det en defekt som er borte, et atom som er borte helt øverst. Og kanskje hvordan ser det ut hvis det er borte halvveis og helt til bunnen av prøven. Så da kan jeg simulere det her, og så stepper jeg gjennom, og så kan jeg se at det er en defekt her, som blir litt dimmere hvert som jeg går inn i prøven. Og så blir den sterkere igjen når vi kommer til bånden. Så det vil si at da kan jeg vite hvor defekten min kommer fra. Så det er teori da? Det er teori.